Høyre-ledelsen lytter ikke til grasrota i Høyre i energipolitikken. Ja, det hevder nettopp en Høyre-politiker og relativt fersk kommunikasjonssjef i pressgruppen Motvind Norge. Gaute Grøtta Grav, som han heter. Vi kunne lese om dette i E24. Og Grav, du er med oss ganske direkte fra et folkemøte i Kongsvinger, som dreier seg om nettopp vindkraft. Er du med oss her som Høyre-politiker eller vindmotstander? Vi må si faktisk begge deler. Altså, jeg tror det er vanskelig å ta av seg en vindkraftmotstandshatten, så er begge deler, men absolutt med som ivrig lokalpolitiker i Høyre og veldig glad i Høyre. Men for å sitere Halvdan Sivertsen, venter du på at vinden fra Høyre skal snu? Absolutt, og det tror jeg er på tide. Inboxen min er full av frustrerte høyrevelgere som ønsker at Høyre skal ta tak i energipolitikken på en helt annen måte enn det som har vært gjort de siste 12 årene i hvert fall. Og det er ingen skam å snu, og det er derfor det er så viktig og så fint å ta tak i det nå. For det er nå det blir meislet ut det Høyre skal gå til valg med til neste høst. Men en ting er høyrevelgere som skriver til deg, Grav, men så er det rett, så synes du også det har vært vanskelig å komme gjennom til partiledelsen og be de tenke litt annerledes? Ja, jeg er veldig glad for at Mathilde er i studio nå og skal snakke med meg. Det er jo et kjempestort steg fram allerede, og så er jeg spent på hva hun har å si da. For jeg opplever at det er to etasjer her. Det er grasrota som kan diskutere og komme fram til mange gode løsninger, og så er trappa opp til ledelsen i toppen ganske bratt og godt bevokta. Og det gjelder ikke bare Høyre, det gjelder ganske mange partier. Men ok, men vi holder oss til Høyre nå for, absolutt, og tusjer forbi denne bevoktede trappen da, til deg, Mathilde Tybring-Gjedde, som er ny fraksjonsleder for energi og miljø i Høyre på Stortinget. Hvor stor er takhøyden for å diskutere klima og energipolitikk? Det er veldig stor takhøyde i Høyre, og til og med Gaute Grøtta Grav, kommunikasjonssjef i Motvind, er jo med og diskuterer. Og det blir takhøyden stor i Dagsnytt 18, det. Ja, men absolutt i Høyre også. Og det er bra, for vi skal ha stor diskusjon. Men Høyre har jo på landsmøtet vårt i 2021, i 2022 og 2023 diskutert energipolitikk, og så har man da enstemmig etter god debatt landet på det som er Høyres linje, og det er at vi trenger mer kraft raskere i Norge. Og at det å reformere energipolitikken vår må jo handle om å få mer energi, ikke mindre, som jeg opplever at Motvind ofte tar til ordet for. Men Grav, er det i hele tatt mulig å holde på med de to hattene når altså morpartiet er såpass langt unna det du mener da, i sin nasjonalpolitikk? Ja, det håper jeg absolutt at det er. Det er mange Høyre. Vi er jo over 600 bare i den ene politiske gruppa som handler om energi, for eksempel. Så det er mange som har sterke meninger om energipolitikken og miljøvern i Høyre, og sånn skal det være. Og jeg opplever at det blir flere og flere. Men mener du da at vi ikke har et kraftunderskudd i nærmeste fremtid, slik Høyre mener? Absolutt. Det blir sagt er jo at vi styrer mot et kraftunderskudd, og det ordet styre, det er nettopp det ansvarlige parti skal gjøre, styre mot et kraftoverskudd. Vi har jo et kraftoverskudd i dag. Vi kan slutte å selge så mye strøm til utlandet. Og så er det akkurat gøy da å høre på at det er 35 milliarder i tillegg til 23 milliarder som allerede er vedtatt å brukes til havvind. Altså hadde vi brukt de pengene på enøk i stedet for, nå er det kanskje en strusselig 1 milliard som blir brukt til enøk. Altså hadde vi brukt de pengene våre på det i stedet for, så hadde vi spart fryktelig mye strøm. Og det hadde vært en mye lettere frukt å plukke enn å begynne å satse på et sånt eventyr ute i Nordsjøen. Altså, Grøtta Grav har rett i én ting, og det er at ja, det er et politisk valg. Man kan si nei til industri som ønsker å kutte utslipp, omstille seg, fordi de ønsker å ha lønnsomhet når de selger produktene sine til Europa i fremtiden. Du kan si nei til ny grønn industri, som det er et spørsel langs hele kysten som ønsker å etablere seg. Det er politisk mulig å si nei til arbeidsplasser og verdiskapning. Men det er da Høyre imot, for de mener at det er en trussel mot nettopp at du får velferd og arbeidsplasser i hele Distrikts-Norge. Og så er det jo på en måte og det er der analysen til Grøtta Grav svikter, fordi at jeg er veldig for enøktiltak, kjemper for det. Det kan gi oss 10-13 TWh frem mot 2030, men det er ikke nærheten å møte den etterspørselen du får etter kraft, fordi blant annet særlig industrien ønsker å omstille seg. Og det er på en måte det å gamble med arbeidsplasser, og det å ikke omstille norsk økonomi, det er ikke et gamble jeg ønsker å ta. Og Grøtta Grav, mange har jo pekt på at det å drive enøk eller spare energi
må også være en del av fremtiden dersom man ikke skal da få et kraftunderskudd, men det vil bare utgjøre en del av det. Mener du at vi kan løse hele det fremtidige beregnede kraftunderskuddet bare ved å spare strøm? Ja, men det handler om hva du skal bruke strømmen på. Det snakkes om industri her, at Google skal etableres i Skien og bruke 5% av alle vannkraften i Norge, for eksempel, for ja, 100 arbeidsplasser kanskje. Det tenker jeg ikke er god industri, at man bruker masse strøm på TikTok-senter, at man bruker masse strøm på utvinning av hydrogen. Altså, det er ikke det jeg tenker som er god industri. Når man snakker om den gode industrien som skaper mange arbeidsplasser per watt puttet inn i fabrikken, så er det ikke den type industri det snakker om. Altså, jeg tror at det er veldig skummelt å gå i en retning der politikerne skal begynne å peke ut hvem som er verdig kraft eller ei. For da skal politikerne begynne å peke ut vinnerne i et fremtidig næringsliv, som er veldig vanskelig for oss å gjøre. Datasenter er veldig mye mer enn TikTok og krypto. Krypto har for så vidt Høyre sagt at vi bør utrede forbud mot. Men datasenter er veldig mye mer. Det er faktisk industrien, den tradisjonelle fastlandsindustrien, som kommer til å være storforbrukere av å lagre dataen sin. Det er bare ett eksempel, da. Men en tredjedel av den kraftetterspørselen vi ser komme nå, det er ikke datasenteret, det er ikke elektrifisering av sokkelen. Det er faktisk industri. Det er ny industri, ja, men det er også eksisterende industri som ser at de må omstille seg hvis de skal være lønnsomme og konkurransedyktige i årene fremover. Og det å si at de skal måtte leve med et veldig høyt strømprisnivå, fordi man sier nei til alt som gir oss mer kraft, det er rett og slett det samme som å si at industrien må legges ned eller flagge ut. Det man har sett nå med aluminiumsindustrien i Europa, jeg ønsker ikke at det skal skje med den industrien vi har. Vi skal videreutvikle den industrien vi har, vi skal etablere ny, vi skal ha lønnsomme arbeidsplasser i fremtiden. Da må vi faktisk også ha mer kraft. Og det opplever jeg at det er stor enighet om, når jeg besøker grasrota Høyre og lokalforeninger, så er det det de er bekymret for. De er bekymret for at lokal industri ikke får strøm til billig nok penger, og det er et behov vi må løse. Mens din grasrot er grønnere på den andre siden, Grøtte Grav? Altså, Tyskland har satset voldsomt på vind og sol, og det har droppet kjernekraft, for eksempel, for det har vært utdatert og sluttet med det. Og det har ikke ført til noe lavere strømpriser i Tyskland, for å si det sånn, og industrien dør. Så det er ikke noen vei å gå. Jeg har ikke noen eksempel på land der strømprisen har blitt lavere etter det har ført inn mer vind og sol. Så det er ikke noe lurt. Det at vi har koblet oss på Europa er på en måte forstått greit å selge litt strøm dit, men det at vi har koblet oss på europeiske strømmarkedet prismessig, er utelukkende negativt for både norske altså familier og norsk industri. Så det å kunne gå tilbake til at norske folk, norsk industri, skal ha en god, lav strømpris, vet du hva? Det er kjempeviktig. Du meldte deg jo inn i Høyre, ifølge deg selv, for å forandre energipolitikken. Hvis ikke den blir endret, kommer du fortsatt til å være Høyre-medlem? Du sitter jo i kommunestyret i kommunen du bor i. Høyre har kjempegod politikk når det gjelder både gründervirksomhet, når det gjelder formueskatt. Det får ting til å skje, og jeg er veldig glad i Høyre. Derfor er det viktig for meg å være med og dra det lasset. Men det er jo viktig å få frem de tingene som jeg opplever ikke er helt på stell. Men du blir værende? Jeg blir værende og koser meg og skal være en torn i øyet til alle som er mot vår energipolitikk. Det høres ut som, ja, du ble jo kjent i sin tid som Farmen Gaute. Jeg tror ikke du nødvendigvis endrer navn til Vindfarmen Gaute, men takk skal du ha for at du var med. Gaute Grøtta Grav, kommunikasjonssjef i Motvind, og kommunestyremedlem fra Høyre i Rauma kommune i Møre og Romsdal, og Mathilde Tybring-Gjedde, stortingsrepresentant fra Høyre.